Oh shit! Not all that. Hello? Can you hear the sweep? Hello? I now just come by let them at the last time we met. Yes! Det var sånn fyrka 50 ganger. Det var masse bra. Hello. Hello, kommentere. Hello. Nå må jeg vente igjen. Ok, det funker. No way! Le Poggere mot No Name! Første hjemmen gikk til Le Poggere! Det er air-rape. Oh my god. Ok, kom an. Jeg ser det nå. Han har faktisk stats å gå for å ha i motsetning til Le Poggere. Ja. Men den har jo stats. Det er sant. Ja, vi kan ha den her. Hvem du tror vinner da her da? Det er jo veldig spennende dette her. Hvem er du spør? Dei! Hvem er det sjefen her? Jeg tror No Name vinner. Jeg setter pengene mine på en 3-2 win til No Name. Ok, ok. Ja, da er Ash-pengene. Jeg broke. Vi ser etter donasjoner og sånt. Og nå stasher jeg seg. For der. For tilt. En for smash. Oh shit! Oh my god, 2% fra en kombo. Crazy chic gameplay. Du kikker ikke, så har du 20% damage. Ok, ok. Ganske weak. Ganske likt. Oh, No Name. Oh shit. No Name blir body akkurat. Nå kommer seg forbi. Movement. Har han seen of movement? Air-conditioning. Ja. Air-conditioning? Han ble air-conditioner, og han er for kul. No Name må ta oss og putte opp litt aggresjon han også, ellers så klarer han ikke å holde seg imot. Oi, sa han. Veldig bra edgeguarding. Bomma andre gang igjen. Hva er det noen jeg gjør nå? Åh, det funket! Åh, den traf! Det er en Falco, da. Nei, du, backseat gaming. Backseat gaming. Åh, for der. Åh, bomma er du for der. Åh, til en recovery som nesten gønner med. Upper til upper som bomma. Åh! Åh, back air til... Wow! Startet en liten swing der. Gikk ikke helt etter planen. Poggere putt av alt for høy pressure. Motsetning til... Ingen DI! No DI! Åh!
smash. Bra pressure på det her. Oh, skikkema. Og nå bygger vi på 20%. Oh, nå er akkurat med det sverdet sitt. Sorry privilege. Oh, catcha landinga. Men jeg har fortsatt en sjanse. Jeg har fortsatt 2-0. Tror du det her blir comeback? Jeg har room to lose this. Det her er comeback. Det her blir comeback, ja. Ellers så taper jeg pengene mine. Hjelp meg. Alt skjer på Sunnmøre. Jeg tar ungene mine. Hjelp. Oi. Oi. Sluk in the house. Oh my god, det er sluk. Literally sluk. Vi har sluk på stream. Actually, sluk er Sunnmøre. Sluk er to. Jeg gleder meg til å se om No Name kan ta opp Mantle til sluk. Åh, der støk, nesten. Åh, veldig nice spacing. Veldig bra bytte faktisk. Ser alle de benefitsa av det valget. Han skal kille det. Åh! Det er actually sluk. Ja, det er super effektivt. Så har du kjøret. Ja, det er flamme mot vatten. Flamme mot vatten. Det... Den er hemmelige mekanikken. Oh. Kan han få noe ut av den grabben? Nei, det fikk han ikke. No Name. Oh, No Name blir side B, ja. Rett inn i. Boom out smashen. Nesten en full smash. Hvem er før da? Oi, down air. Er det en sirkus? Jeg dør. Hjelp meg. Send ambulanse. Oh, counter. Den så vi hadde slukt tidligere mot Pac-Man. Jeg skal sånn annet vei Re-Hunter. Ja. Oi. Det er close, altså. Oi. Veldig givet akkurat nå. Det kan endre seg kvart øyeblikk. Nå er det med Jabba. Kommer han til å punche? Nei, han holder seg på styrk. Jabba. Han holder seg på sentrum. Bra. Det er verdt det, altså. Ja, han tar den taktiske posisjonen som da vil ensure en høyere vinner. Åh! Det var close. Det var veldig close. Oi, dash attack. Det er på. Dash attack. Dang! Ok, ok. Hvis han bare klarer å ta det med noe nå, klarer å holde på advantageen sin, så ser vi en... The way det er Olamushima. Olamushima! You're missing out. Dash. Oi. Oi. Gratis damage! No way! Ok, men det går fint. Han har fortsatt advantage nå nå. Det er fortsatt potensial for å komme. Han gikk forbi overextendet og bommet fordøren. Opptak til... Åh, han hoppet litt for høyt. Åh, dash attack. Hva vil han gjøre nå? Kanskje enda et dash attack. Åh, forward smash til... Side B. Men han bare kunne ikke følge med en gang. For greedy. Oi. Første, men han sprang rundt verden. Åh! Han puncher. Oi, oi, oi! Hjertet mitt kommer til å sprekke, fy! Det er close. Vil han bli truffet av samme ting?
Det vil han ikke. Han kom til meg. Han tånta på han. Nei, dette kan ikke du ta. Tånt to get bodied. Come on! Tånt to get bodied. Nei! Nei. I can't figure out I'm told. I know. No. That was mega.